Så du lige har været i gang her i foråret i godt en måneds tid. Hvordan vil du beskrive den start på foråret, I har fået? Hadde vi vunnet den ene kampen vi, som vi har spilt i parken, så hadde alt sett godt ut. Den tappte vi så ettertrykkelig. Og det gjør at det ser litt sværere ut, men samtidig så har vi hatt noen gode prestasjoner. Århus i den første kampen var riktig god i forhold til at sjanseskaping, vi har 7-8 store sjanser og holder dem nede på 2, og så er vi ueldig med det som skjer like for slutt. I OB så er det en jevn og tett kamp som vi formår å vinne 1-0, og så i Sønderjyske synes jeg i første omgang vi spiller godt. Det ble sværere og sværere, både forhold, og vi la vel litt mange tekniske feil i andre omgang, så vi får ikke samme flowen i spillet, men da burde måske kampen allerede vært avgjort med de store sjansene vi har i første timen. Så helt fornøyd er vi ikke, men det er mest på grunn av selvfølgelig det som skjedde i parken, hvor det meste som kunne gå galt, gikk galt. Men det må vi leve med, og drengene har kommet godt tilbake. Vi har holdt 2-0 i 2 svære utekamper. Vi har jobbet hårdt, sett riktig godt ut organisatorisk, og så måske har vi manglet det lille ekstra som gjør at vi fikk vente den sønderjyske kampen til seier, men noen ganger så, de aller fleste gangene vil jeg si, så skårer vi på noen av de store sjansene. Hva skal I forberede fremoverrettet, sånn primært? Nei, i det offensive så handler det jo om å på en måte særlig siste passningen, og at avslutningene blir enda skarpere. Samtidig at vi greier å holde et enda større trykk på motstanderen over tid. Men nå skal vi huske på at vi har spilt 3 av 4 kamper på utebane. Så det er viktig å kikke bak resultatene, at det er små marginer. Vi har ikke vært helt oppe å ringe der vi meg gjerne ville være, men vi har også sett ut som et hold i de 2 kampene etter den megasmellen vi fikk i parken. Det er selvfølgelig spillernes job at spare kuglen i kassen, når chancen byder sig, men hvordan kan man som træner sådan forbedre effektiviteten? Kan man overhovedet det? Ja, det kan man, men det handler bare om at være der og tørre. Du kan se at for eksempel Igor i den kampen mot OB, han har 1 sjanse, og den skårer han på. Og så får han 2 mye større sjanser i kampen mot Sønderjyske, og så skårer han ikke. Men han må bli ved å komme i de situasjonene, og så er jo Cornelius tilgjengelig igjen. Og det er jo en av jobbene hans å score mål. Programmet presenteres av Unibet, sportsbetting på mobilen.